Hvis du greier å viske ut skillelinjen mellom reisen og målet, så er det liksom total, det er bare ærlig, det er totale ærlig, frihet. Ja, tilstedeværelse. Ja, ikke sant? Ja. Og den likte jeg sånn, åja, man snakker om the journey og the destination. Hvis du faktisk... Hvis man kan si at det man er på er begge deler, eller at man visker og skiller med linjen, så da har du total frihet. Da. Der sitter den. Men det er jo sånn, det er alltid sånne nystartede ting og sånt. Altså, da har man liksom den der ånden, altså, den opprinnelige intensjonen. Så, ja. Jeg liker ikke så målbaserte ting. Jeg har aldri likt det, og det er veldig fokus på det, og det er sikkert veldig mange steder hvor det er helt supert å ha konkrete, tydelige mål. Men jeg kjøper ikke goal-driven tankegangen veldig mange som mindre du er på toppidrettsutøvere så skjønner jeg fullt ut uten at jeg aner ikke hva skal til for å bli best i en idrett i verden eller hva. Men jeg kan godt se for meg at der er det et helt ekstremt viktig moment å ha vært gå og så ha sette seg tydelige mål for man skal opp mot viktige arrangementer og sånt, men for folk flest å sette seg tydelige mål altså, nei, jeg er helt enig hva er det for noe? Ja, nei, altså det jeg setter meg ikke i mål for å si det sånn, stort sett. Men ja, det er det jo bare, hvis du skal oppnå noe så vanskelig, hvor du på en måte ikke går av seg selv. Ja. Men det begrenser jo, ja. Jeg motsøver litt meg selv, fordi jeg sa vel i starten av episoden her, at jeg først setter i gang med noe, sånn, et sånt bokprosjekt, eller en sånn, så det er her da, podcasten skal jeg i hvert fall, en bok blir du ferdig med, et manus skal du skrive til du kommer til slutten, mens det prosjektet her er jo evigvarende sånn sett, da, men det er jo, det er jo ikke, jeg tror mange hvis de skriver en bok, så setter de seg med et mål om at jeg skal skrive en bok til, eller den skal gis ut, den skal selge 10.000 stykker, eller sånt, at det er sånne type mål, i stedet for bare sånn, skriv den ferdig, se hva som skjer. Ja. Ha det gøy. Er det mange som spør deg da, hva vil du med podcasten, hvor skal du, altså? Ja, det er en del som spør hvor lenge jeg skal holde på med, og hva. Mens du, ja, ser hva det er. Så det er sånn, jeg vil ikke sette noen mål på det, det ville vært veldig rart. Ja, og da mister det kanskje noe av... Ja, altså, da blir det mest redning. Det er jævlig absurd å tenke på. Jeg skal lage 300 episoder. Eller jeg skal få 100 000 lyttere. Eller jeg skal tjene så mye penger på det. Men, eller jeg skal... Det er ikke noe mål for meg å leve av det heller. Altså, for da blir jo det at i det øyeblikket jeg lever av det, sånn som jeg var da, skal jeg sette meg et nytt mål da? Liksom, var det målet med det her? Altså, jeg skal invitere hyggelige folk som deg selv og snakke her, så skal jeg gjøre det for at jeg skal få noe å leve av. Ja, da blir motivasjonen en annen. Ja, da blir det noe annet. Da, blir det, da må du forandre seg da. Ja, det er en veldig klok tanke der. Så jeg har sett at det har vært en del som har skrevet litt om det med mål. Man snakker alltid om mål. De fleste setter jo ikke så veldig mange mål, egentlig. Nei. Anten at skal man bli ferdig med ting, og så lager man kanskje en liste eller noe sånt. Men, det er gjerne sånn at folk skal gå ned i vekt, sånn, så er det sånn en vektmål og treningsmål. I den helseverdenen er det jævla mye mål. Det er jævlig dårlig inngang på alt. Svømmeknappen og alt, sånn for gjort maraton og... Ja, skal liksom... Trene til noe. Det er beit i meg, husker dama sa for 2 år siden, nå har jeg mål om å løpe maraton. Jeg sa, kan du ikke bare løpe da? Altså, kos deg med løping, skal du lide deg gjennom løping for å lide deg gjennom et maraton? Ja, det er poenget. Ja, men alt er disiplin. Mm. Sant, det er jo det. Ja. Livet består bare av disiplin. Altså, ikke det er litt av problemet da? At man skal bli så mye. Ja. Og det er jo ikke så lett. Men da må man på en måte... Ja. Ja. Så... Ja. Nei, altså jeg skjønner heller ikke det der med altså, det skal være så målrettet hele tiden. Det er jo hvis det er for å overkomme motstand, så må du det.